Vi er i Bergen for å snakke med forbrukerne om hvor viktig det er med konkurranse i meierihyllen. Nei, det er jo viktig at det er konkurransedyktige priser, og at det følger fører til at markedet får mer utvalg, og at man på en måte må levere bedre produkter da, når det er flere konkurrenter. Det er jo bare sunt med litt konkurranse, for da må jo en av konkurrentene steppe opp game og sånn. Selvfølgelig så blir det så trygge på seg selv og kanskje ikke kommer nye produkter eller nytt utvalg og sånn. Hvor viktig mener du det er med Q-produkter i butikken da? Det er veldig viktig, for det balanserer konkurransen mot Tine. Så jeg synes det er veldig sunt og bra. Veldig bra. Jeg håper de gjør det bra. Det er jo fint å ha noe å velge da, at det ikke bare er ett merke. Hva tenker du når du hører ordet monopol? Da får jeg bust. Reiser jeg bust. Monopol liker jeg overhovedet ikke. Jeg tenker jo at det ikke er gunstig, da er det en måte en som har ansvar for hele markedet. Og det fører til at man ikke blir pushet til å utvikle nye produkter, for eksempel. Det er jo sunt med konkurranse, så jeg vil jo at Q skal fortsatt være ute i markedet. Og drikker jo mye sjokolademelk, så den liker den Q-sjokolademelken mer enn eventuelt Tine, da. Nei, altså Tine er jo et mye større meieri da, så det gir jo mening for meg at Q-meieriene burde ha tilskudd for å kunne konkurrere. Så hva tenker du når du hører at vi mister det? Jeg tenker at det høres litt urettferdig ut. Det er synd. Det synes jeg er synd. Altså, det er klart at man bør stimulere til konkurranse. Jeg liker at det skal være differensiert i tilbud, og jeg tror det gavner forbrukeren, og det gavner egentlig konkurransen og prisene.